Det er sånn, da. Nei, det er planen ikke, da. Jo. Ja, men vi tok tape på i kampen, da. Nei. Men du? Ta kjønt til deg. Det går bare tid, jeg vet ikke, ja. Jeg sjukker kjønt, så går det bare på kjønt. Da kan man sjekke en veldig på bøyen. Jeg lyser inn med sånn lyser den lenger. Det er litt mer for at man får styr. Jeg får komme ned. Ja, da må du gjøre propellokken også. Ja, men det er artig å gjøre sånn.